Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Jeg vurderer å komme i gang med min skateboard-hobby igjen. Hvis jeg kommer i gang med den igjen, så blir det med et nytt skateboard, fordi at det skateboardet her, det er for lite. Altså, jeg kan bruke det skateboardet her til også bare også sitte på. Altså, men det som er at jeg vil jo bruke det skateboardet her sånn som man egentlig skal bruke et skateboard. Men det får jeg ikke til, eller det kan jeg ikke, nei. Med det skateboardet her, fordi at det skateboardet her er for lite til meg. Jeg har trynet når jeg har brukt det skateboardet her. Så jeg må ha et nytt skateboard hvis jeg skal få brukt et skateboard sånn som man skal bruke et skateboard, så må jeg ha et nytt skateboard. Men jeg vet ikke, altså når jeg kommer til å komme i gang, hvis jeg kommer til å komme i gang med min skateboard-hobby igjen, så vet jeg ikke når jeg kommer til å komme i gang med den igjen. Det har jeg ikke peiling på. Det har jeg ikke peiling på. Fordi at det som er da, det er jo at hvis jeg da velger da, og så kommer jeg med skateboard-hobbyen min igjen, så vil jeg jo, altså, jeg vil jo trikse med skateboardet. Ikke sant, for det er jo det som jeg mener er en del av det å bruke skateboardet sånn som man skal bruke et skateboard. Da må jeg ha et nytt skateboard hvis jeg skal få gjort det, fordi at det skateboardet som jeg har nå, det er for lite til meg, og hvis jeg skal få brukt skateboardet til å blant annet trikse med, til å blant annet trikse med, til, eller til å
Blant annet trikset med. Ja, det er vel egentlig å. Til å blant annet trikset med. I alle fall så, ja, da må jeg ha et nytt skateboard. Så hvis jeg da kommer i gang med den der, hvis jeg kommer i gang med min hvis jeg kommer i gang med min skateboard-hobby, så blir det med et nytt skateboard. For at jeg må ha et nytt skateboard hvis jeg skal få kommet i gang med min skateboard-hobby. Fordi at jeg vil gjerne få brukt skateboardet sånn som man skal bruke et skateboard. Ja, altså, jeg må ikke ha et nytt skateboard for å få kommet i gang med min skateboard-hobby. Det er bare det at det er bare det at det er bare det at Ja, det er bare det at så det, ja, altså jeg kommer til å filme det. Så det blir videoer driver med min skateboard-hobby igjen. Men jeg veit ikke. Jeg veit ikke da. I så fall, når jeg skal komme i gang med min skateboard-hobby. Eller om jeg skal komme i gang med min skateboard-hobby. Jeg vurderer å komme i gang igjen med min skateboard-hobby. Jeg vurderer det. Jeg vurderer det, men det er ikke dermed sagt at det kommer til å skje. Jeg veit ikke når i så fall. Det er ikke sikkert det blir noe av engang. Burde jeg komme i gang igjen med min skateboard-hobby? Jeg vil gjerne vite i kommentarfeltet under denne videoen. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.